Jeg skriver at du er smart. Det likte du. Det likte jeg. Vi fikk en oppgave fra partarbeiden om å skrive komplimenter til hverandre på post-it. Og det var for det første veldig hyggelig å få komplimenter. Og så var det også veldig fint å gi bort fordi at man ble veldig bevisst på den andres gode sider. Da. Du er kreativ. Og det er en egenskap jeg egentlig er litt sånn misunnelig på. Det er ikke min sterke side. Absolutt alle temaer er innenfor. Ja, det er faktisk sant. Jo, det er jo det. Og de samtaler vi har hatt, og alt det rare vi har snakket om de siste 3 dagene. Ja. Tror jeg er veldig fin og veldig hyggelig, og man får en god følelse av å snakke med deg. Takk. Bare hyggelig. Det er ikke noe tvil om at Lars Peter er en veldig, veldig fin fyr. Og så kjenner jeg at det er liksom ingen grunn til at jeg ikke skal like den. Eller det er ingen, det er liksom ingenting som tilsier at jeg ikke burde få følelser for den. Du lytter. Og det liker jeg veldig godt. For det er jeg ikke bortskjemt med, tror jeg. Har vært tidligere i hvert fall. Det er veldig... jeg føler i hvert fall veldig at du er til stede når vi prater sammen. Så hyggelig.